Ja, kom da! Fort å gå! Kom med! Ja, kom da! Thank you.
Neimen. Ja, hvorfor ligger du oppe der da? Ja, men den der... Ingrid! Jesus! Ligg på gulvet, du får planen din til å rydde. Slutt da, vi må legge sammen! Nå la han til å komme. Altså... Fullstendig ute av stand til å gjøre normalt husarbeid. Thank you.
sokken han da. Du får ikke bare hive rundt det, altså. Den ligger på kommoden, den. Nei, det er den her. Ja, sant. Ikke prøv det. Rød. Ja, vi må ta det opp I det øyet for det ganske. Ja. Du skal ha alt det der. Ja, Marit har et opp mesteparten. Anna. Du begynner å ha et perfekt dessert. Har du skrutt på ovnen da? Jo, men ja. Det står noe på der. Ja. Vi trenger så et nytt kjøkken. Slapp av, mamma! Dette gjør vi ikke. Ikke når du sa det med alle. Mamma. Du kan ta det med. Ja, men denne må du passe godt på nå. Ser du, han ingen øye. Ja, du trenger ikke å se dette her. Gå inn, du. Gå bare inn. Jesus, det den. Lars, du må ikke, bare, du må ikke gjøre sånn. Oi, Lars. Vet du hva han kalte meg? Da. Vennen hos. No.
skal du være med og hente kyr på fjellet? Mamma! Ja? Se! Gnur er skikkelig godt inn i. Oi, oi. Det går Nej. Vi på annan värld, mamma. Wow, mamma, jag har mer liv än det. Jag har mer liv än det, mamma. Åtte. Ja, du klarte det. Nå det fjøsten din. Ja. Da har du valgt... Har du spjell her? Ja, prøv det. Okay.
Thank you.
Thank you.
wasn't a success. And Lovren was okay, and he scored a winning goal, so he's great for his confidence. And, you know, hopefully he can carry on with that. Vad är det för något med? Chip. Tom! Okej. Åh, så fin. Shorts,
fortalte om henne. Ja, det er du som sier at vi skal smøre. Og så må du smøre fotene mine. Tusen takk. Jeg får bare sånn. Først ost, ja. Sånn, så må vi ha på litt grann sånn saus. Nei! Skal du gå og være med inn nå? Ja, må komme da. Kom med alle sammen. Thank you.
se på det da. Vi kan få se på det. Kom med. Kom med. Kom med da. Kom med. Kom. Kom. Kom med. Ja, kom med da. Kom med. Kom. Kom. Ja, kom med. Du. Da kan jeg kose. Asj. Ai. Thank you.
Sånn er det. Det er greit. Jeg er med. Ha det.